Nå går jeg ned gata vekk fra campingplassen ned mot busstoppet. Nå skal jeg ta bussen inn til Cannes sentrum. 1924. Hallo? Hallo. Det tror vi ble i år. Alt i deilig min. God svømmetur etter en hard day at office. Dag 2, nå har jeg akkurat stoppet opp. Nå skal jeg gå over på sykehjem for å handle skruer til bluescreenene utover til det. Hei, ja, takk for sist. Her står jeg nå i stopperiet. Jeg har ikke fått filmet så veldig mye. Jeg har ikke hatt tid til det, rett og slett. Så jævlig sliten ut. Ingen er på gulvet, madrass på gulvet her. Her står det trærne. Så skal det trær i modellen. Her står det også. Her ligger jeg da på lørdagskvelden. Okay. Kvestbøse. Så er det lyse. Da skal du åpne en nytt utelse der. Tønsberg Brygge lørdag. Full fest. Full fest.